Solveig er en musikalsk leken fortelling om hva Solveig gjorde mens Per var rundt i verden for å finne seg selv. Altså, den parallelle historien til Per Gynt. Der ikke Solveig sitter og venter på Per i 60 år, men hun har sin reise og sitt liv, som vi har dikta fritt rundt. På denne konserten i kirka så er vi to skuespillere. Det er jeg som spiller Solveig, og så er My Døvigen med. Ulrikke Døvigen, og spille alle andre roller. Mor, Per, Leif, Dovredronninga. Og så har vi med fire fantastiske musikere, så det er et ganske fyldig band vi har med oss i ryggen. Jeg har hatt konsert i den kirka før, og jeg elsker det rommet. Jeg synes det gir veldig mye muligheter, og et veldig godt rom å være i og opptre i, og ha veldig tett, nær kontakt med publikum, som vi sitter så tett rundt. Så det tror jeg blir veldig fint. Jeg gleder meg veldig til å komme til Sør-Fron kirke med denne forestillingen. Jeg og Rolf Christian Larsen på tekst og Erlend Skomsvold som er komponist, vi har jobbet med dette i 2 år nå. Og det var jo på Gålå at denne ideen, at jeg fikk ideen til dette prosjektet. Så det har vært et langt svangerskap, så nå endelig å få ha premiere der oppe. Det kunne ikke vært bedre. Jeg gleder meg veldig til det.